hugger så svært som nå den. Nå danner det seg en liten ny bølge her. Ja. Tenk på den der tre ganger. Kommer en liten en. Den der tre ganger. Nå tenker jeg den her fire, fem ganger, tenker jeg. Nei, dette her var jo ikke noe i forhold til den andre. Den andre var 3-4 ganger større. Jeg tar ikke båt i dag! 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 Nå drar det ut igjen, ser du den? Det går ikke bølger utover, vet du. Det gjør det. Jo, bølgene går utover, ser du det? Ja. Bølgene går utover. De kommer her og slår og går tilbake. De går utover, altså. Se, bølgene går utover, ja. Det er helt vanvittig. Bølgene går utover, altså. Kafeterian og alt blir jo helt herpa, vet du. Tenk om vi hadde vært mye sterkere vinner vi i USA. Er det en trom? En, ja. Kristian ikke står så nærme. Jeg hørte at ni var ute, ja. De var 200 meter ute på stranda. Ja, det er. Jeg skjønner ikke hva som har skjedd, for det har skjedd et eller annet sted ute i verden. Det er mest, jeg kan nesten tro at det er jordbøvning. Ja, det må være jordbøvning. Se, de får på nytt nå. Den er liten. Det der er jo ikke noe. Jeg må lite mot den. Ja, det er en fjerde part, femte part. Oi! Bare at denne slo mye nærmere land. Ja, dette her er jo ingenting. Der ble de tatt. Se, bølgen går utover igjen. Ja, se bølgen nå. Da forsvinner han ut. Det er det som skjer. Den treffer noe her. Alle de fine stolene de har lagd der nede da. Ja, alt dette er jo gommer da. Det er det som er det samme bølga hele tiden. Den kommer inn. Det knuser en krukke. Den kommer inn, slår tilbake. Treffer et fjell eller noe under vann der borte, og kommer tilbake. Og se ute der, da. Det er noen sånne der som ligger og flyter ute der, noen sånne der tregreier. Tenk deg restauranten der borte, tror jeg. Nå ble jeg ganske varm, jeg. Ja, det er en ny bølger der ute, da. Det er glovarmt, ikke tenk på det. Ja, det kommer langt der ute. Fy fader! Har du så fint? Den blir svær lovla. Ja, jeg tror kanskje vi skal gå enda lenger. Hvor er det du ser en bølge? Hvor er det du ser den da? Du ser, ser du helt der ute, så ser du det går noe hvitt. Ja, det ser jeg. Du ser den bygger seg opp bortover hele, hvis den begynner å bygge seg opp der borte. Ja, jeg tror. Den andre, den første, var jo større enn den der også. Mona, se! Den andre var større. Den første var større. Den bryter fort. Hvor er de andre nå, Alexander? Det er noe vi løper ned i barn og fjerde enn vi har spurt med. Ja, for nå har vi ikke kontroll lenger. Ja, vet du. Snort!
Oh my god, look, it's just coming in now, right over the swimming pool. Als ik een bed lijkt gewoon te trillen. Ja. Hey, kijk hier. Onbegrijpelijk. Waar wil je op berg staan? Ja, jawel, we leven op een berg. Kijk hier. Hey, loop daar als je trapt en alles in. Nee, loop daar ook helemaal door. Ja. Hey, die auto's, die auto's. Det här är helt sjukt. Men det är kul. Oh, jävlar. Det här är vad jag kallar. Oj, jävlar. Ja.
Nu måste vi nog fly den här stranden, tror jag. Hej då. Nu sa jag, vi fick på andra sidan. Det sa jag. Jag har de här. Översvämning på Pippi. Kom, Sara. Okej. Kom igen. Spring fort som fan. Spring. Spring till andra sidan. Okay, it's okay, girls. It's okay, it's okay. We're leaving today if we can get out of here. This is no longer the beautiful place that it once was. Thank goodness we're on the third floor. TVs floating. Oh, mattresses. Oh, I hope that people are okay. Are you okay? Just hold on. Oh my God, this is a devastating. We're not going anywhere today. Oh.